Hei og velkommen. I denne videoen skal vi høre flere naturlige dialoger fra arbeidslivet på norsk. Hver dialog blir spilt av 2 ganger, slik at du kan øve på både lytteforståelse og uttale. La oss begynne. Hjemmekontor. Du ser ganske fornøyd ut i dag. Du ser ganske fornøyd ut i dag. Det er fordi jeg har hjemmekontor. Det er fordi jeg har hjemmekontor. Heldig. Ingen pendling. Heldig. Ingen pendling. Ingen pendling. Jeg står opp 1 time senere enn vanlig. Ingen pendling. Jeg står opp 1 time senere enn vanlig. Det høres allerede bedre ut enn min morgen. Det høres allerede bedre ut enn min morgen. Hva skjedde? Hva skjedde? Toget var forsinket, og det regnet selvfølgelig. Toget var forsinket, og det regnet selvfølgelig. Klassisk. Klassisk. Hva liker du best med hjemmekontor? Hva liker du best med hjemmekontor? Det er mye roligere. Jeg får faktisk konsentrert meg. Det er mye roligere. Jeg får faktisk konsentrert meg. Færre avbrytelser? Færre avbrytelser? Ja. Ingen som kommer bort til pulten hvert 10. minutt. Ja. Ingen som kommer bort til pulten hvert 10. minutt. Det må være deilig. Det må være deilig. Og så kan jeg lage kaffe når jeg vil. Og så kan jeg lage kaffe når jeg vil. Der har vi den virkelige grunnen. Der har vi den virkelige grunnen. Kanskje. Kanskje. Blir du ikke litt ensom? Blir du ikke litt ensom? Noen ganger. Jeg savner de små pausene med kollegene. Noen ganger. Jeg savner de små pausene med kollegene. Ja, det sosiale er viktig. Ja, det sosiale er viktig. Absolutt. Absolutt. Har du mange møter i dag? Har du mange møter i dag? 3 Teams-møter før lunsj. 3 Teams-møter før lunsj. Det høres ikke så avslappende ut. Det høres ikke så avslappende ut. Nei, hjemmekontor betyr fortsatt jobb. Nei, hjemmekontor betyr fortsatt jobb. Jeg ser for meg at du sitter i pyjamas hele dagen. Jeg ser for meg at du sitter i pyjamas hele dagen. Bare den nederste halvdelen. Bare den nederste halvdelen. Jonas! Jonas! Slapp av, jeg tuller. Slapp av, jeg tuller. Hva skal du gjøre etter jobb? Hva skal du gjøre etter jobb? Ta en tur ut. Når jeg jobber hjemme hele dagen, trenger jeg litt frisk luft. Ta en tur ut. Når jeg jobber hjemme hele dagen, trenger jeg litt frisk luft. Det gir mening. Det gir mening. Oi, jeg må faktisk inn i et møte om 2 minutter. Oi, jeg må faktisk inn i et møte om 2 minutter. Da får du gå tilbake til det travle hjemmekontoret. Da får du gå tilbake til det travle hjemmekontoret. Jepp, snakkes senere. Jepp, snakkes senere. Lykke til i møtet. Lykke til i møtet. Takk, vi snakkes. Takk, vi snakkes. Klar for helg. Endelig fredag. Endelig fredag. Jeg vet, denne uka har føltes utrolig lang. Jeg vet, denne uka har føltes utrolig lang. Jeg trodde aldri arbeidsdagen skulle ta slutt. Jeg trodde aldri arbeidsdagen skulle ta slutt. Har du mye igjen å gjøre? Har du mye igjen å gjøre? Bare et par e-poster, så er jeg ferdig. Bare et par e-poster, så er jeg ferdig. Heldig! Jeg har fortsatt et møte om 20 minutter. Heldig! Jeg har fortsatt et møte om 20 minutter. På en fredag ettermiddag, det burde nesten være ulovlig. På en fredag ettermiddag, det burde nesten være ulovlig. Enig. Enig. Har du planer for helga? Har du planer for helga? Ikke så mange. Jeg skal bare slappe av og kanskje møte noen venner. Ikke så mange. Jeg skal bare slappe av og kanskje møte noen venner. Det høres perfekt ut. Det høres perfekt ut. Hva med deg? Hva med deg? Jeg skal sove lenge i morgen.
Jeg skal sove lenge i morgen. Det er den beste planen jeg har hørt hele uka. Det er den beste planen jeg har hørt hele uka. Ingen alarm, ingen møter, ingen e-poster. Ingen alarm, ingen møter, ingen e-poster. Det høres fantastisk ut. Det høres fantastisk ut. Kanskje jeg tar en tur i byen hvis været er bra? Kanskje jeg tar en tur i byen hvis været er bra? Det er et stort hvis. Det er et stort hvis. Sant nok, det er fortsatt Norge. Sant nok, det er fortsatt Norge. Faktisk ser det ut til å bli sol på lørdag. Faktisk ser det ut til å bli sol på lørdag. Seriøst? Seriøst? Ja, i hvert fall noen timer. Ja, i hvert fall noen timer. Da må jeg komme meg ut. Da må jeg komme meg ut. Alle nordmenn kommer til å gjøre det samme. Alle nordmenn kommer til å gjøre det samme. Parkene blir fulle på 5 minutter. Parkene blir fulle på 5 minutter. Helt sikkert. Helt sikkert. Bare tanken på helg gir meg mer energi. Bare tanken på helg gir meg mer energi. Samme her. Samme her. Kontoret er allerede ganske tomt. Kontoret er allerede ganske tomt. Ja, folk forsvinner overraskende fort på fredager. Ja, folk forsvinner overraskende fort på fredager. Jeg kan ikke forstå hvorfor. Jeg kan ikke forstå hvorfor. Nei, virkelig et mysterium. Nei, virkelig et mysterium. Ok, nå sender jeg den siste e-posten. Ok, nå sender jeg den siste e-posten. Du er nesten i mål. Du er nesten i mål. Ferdig. Ferdig. Gratulerer, du er offisielt fri. Gratulerer, du er offisielt fri. Endelig. Endelig. God helg, Sara. God helg, Sara. God helg, Marius. Vi snakkes på mandag. God helg, Marius. Vi snakkes på mandag. Ikke minn meg på mandag allerede. Ikke minn meg på mandag allerede. Ok, ingen jobbprat før da. Ok, ingen jobbprat før da. Mye bedre. God helg. Mye bedre. God helg. Overtid på kontoret. Er du fortsatt her? Er du fortsatt her? Ja, jeg må bli litt lenger i dag. Ja, jeg må bli litt lenger i dag. Overtid igjen? Overtid igjen? Dessverre, jeg prøver å bli ferdig med den rapporten. Dessverre, jeg prøver å bli ferdig med den rapporten. Jeg trodde du skulle være ferdig før 5. Jeg trodde du skulle være ferdig før 5. Det var planen, men så kom det 3 nye oppgaver. Det var planen, men så kom det 3 nye oppgaver. Typisk. Typisk. Hver gang jeg blir ferdig med en ting, dukker det opp noe nytt. Hver gang jeg blir ferdig med en ting, dukker det opp noe nytt. Hvor mye har du igjen? Hvor mye har du igjen? Kanskje en time hvis ingen sender flere e-poster. Kanskje en time hvis ingen sender flere e-poster. Det er et stort hvis. Det er et stort hvis. Veldig stort. Veldig stort. Alle andre har jo gått hjem allerede. Alle andre har jo gått hjem allerede. Ja, kontoret er nesten tomt nå. Ja, kontoret er nesten tomt nå. Det er litt stille uten alle de andre. Det er litt stille uten alle de andre. Faktisk ganske deilig. Faktisk ganske deilig. Så du liker overtid? Så du liker overtid? Absolutt ikke. Absolutt ikke. Det var det jeg tenkte. Det var det jeg tenkte. Jeg begynner å bli ganske sliten. Jeg begynner å bli ganske sliten. Har du tatt pause i det hele tatt? Har du tatt pause i det hele tatt? Ikke egentlig. Ikke egentlig. Det burde du gjøre. Det burde du gjøre. Jeg vet, men jeg vil bare bli ferdig. Jeg vet, men jeg vil bare bli ferdig. Noen ganger går det faktisk raskere etter en liten pause. Noen ganger går det faktisk raskere etter en liten pause. Kanskje du har rett.
Kanskje du har rett. Skal jeg hente en kaffe før jeg går? Skal jeg hente en kaffe før jeg går? Det hadde faktisk vært fantastisk. Det hadde faktisk vært fantastisk. En svart kaffe som vanlig? En svart kaffe som vanlig? Ja, takk. Ja, takk. Kommer straks. Kommer straks. Du redder kvelden min. Du redder kvelden min. Her, fersk kaffe. Her, fersk kaffe. Perfekt. Nå har jeg kanskje en sjanse. Perfekt. Nå har jeg kanskje en sjanse. Har du planer etter jobb? Har du planer etter jobb? På dette tidspunktet, bare sofaen. På dette tidspunktet, bare sofaen. Høres ut som en god plan. Høres ut som en god plan. Hvis alt går bra, er jeg hjemme før 8. Hvis alt går bra, er jeg hjemme før 8. Det blir en lang dag. Det blir en lang dag. Ja, men heldigvis ikke hver dag. Ja, men heldigvis ikke hver dag. Da får du fokusere på det. Da får du fokusere på det. Sant? Sant? Ok, jeg stikker hjem. Lykke til. Ok, jeg stikker hjem. Lykke til. Takk, vi ses i morgen. Takk, vi ses i morgen. Vi ses. Ikke sitt her hele natta. Vi ses. Ikke sitt her hele natta. Jeg skal prøve å la være. Jeg skal prøve å la være. Sliten etter jogg. Hei, endelig hjem. Hei, endelig hjem. Du ser helt utslittet. Du ser helt utslittet. Det føler jeg meg også. Det føler jeg meg også. Var det en tøff dag på jobb? Var det en tøff dag på jobb? Ja, det var mye å gjøre fra morgenen av. Ja, det var mye å gjøre fra morgenen av. Hva skjedde? Hva skjedde? Vi var 2 personer mindre enn vanlig, så alle måtte jobbe ekstra. Vi var 2 personer mindre enn vanlig, så alle måtte jobbe ekstra. Det høres stressende ut. Det høres stressende ut. Det var det. Telefonen ringte hele tiden, og innboksen fylte seg opp. Det var det. Telefonen ringte hele tiden, og innboksen fylte seg opp. Fikk du det minste en ordentlig lunsjpause? Fikk du det minste en ordentlig lunsjpause? Nesten. Jeg spiste på 10 minutter. Nesten. Jeg spiste på 10 minutter. Bare 10 minutter? Bare 10 minutter? Ja, resten av tiden gikk til møter. Ja, resten av tiden gikk til møter. Ah, møter. Der forsvinner halve arbeidsdagen. Ah, møter. Der forsvinner halve arbeidsdagen. Akkurat. Akkurat. Har du fortsatt mye igjen å gjøre? Har du fortsatt mye igjen å gjøre? Litt, men det får vente til i morgen. Litt, men det får vente til i morgen. Det er kanskje lurt. Det er kanskje lurt. Før pleide jeg å ta med jobben hjem. Før pleide jeg å ta med jobben hjem. Gjør du ikke det, Inger? Gjør du ikke det, Inger? Nei, hvis jeg ikke kobler av, blir jeg bare mer sliten. Nei, hvis jeg ikke kobler av, blir jeg bare mer sliten. Det gir mening. Det gir mening. Jeg gleder meg egentlig bare til å sitte på sofaen. Jeg gleder meg egentlig bare til å sitte på sofaen. Store planer i kveld, altså? Store planer i kveld, altså? Veldig store planer. Veldig store planer. Hva med middag? Hva med middag? Jeg orker ikke å lage noe avansert. Jeg orker ikke å lage noe avansert. Vi kan lage pasta. Det går fort. Vi kan lage pasta. Det går fort. Det høres perfekt ut. Det høres perfekt ut. Har du planer etter jobb i morgen? Har du planer etter jobb i morgen? En venn spurte om jeg ville trene. En venn spurte om jeg ville trene. Det kan jo være godt å bevege seg litt. Det kan jo være godt å bevege seg litt. Kanskje, men akkurat nå føles sofaen som et bedre valg. Kanskje, men akkurat nå føles sofaen som et bedre valg. Det er vanskelig å konkurrere med sofaen. Det er vanskelig å konkurrere med sofaen. Spesielt etter en dag som denne.
spesielt etter en dag som denne. Har det vært så travelt hele uka? Har det vært så travelt hele uka? Egentlig ja, det har vært flere prosjekter samtidig. Egentlig ja, det har vært flere prosjekter samtidig. Da skjønner jeg at du er sliten. Da skjønner jeg at du er sliten. Jeg liker jobben min, men noen dager er bare tyngre enn andre. Jeg liker jobben min, men noen dager er bare tyngre enn andre. Det tror jeg gjelder de fleste. Det tror jeg gjelder de fleste. Heldigvis er det bare 2 dager til helg. Heldigvis er det bare 2 dager til helg. Det er sant. Har du planer? Det er sant. Har du planer? Ikke egentlig. Ikke egentlig. Ikke planer? Ikke planer? Nei, og det er det beste med planen. Nei, og det er det beste med planen. En helg uten planer kan være ganske luksus. En helg uten planer kan være ganske luksus. Absolutt. Jeg vil bare sove litt lenger, gå en tur og slappe av. Absolutt. Jeg vil bare sove litt lenger, gå en tur og slappe av. Det høres ut som en god helg. Det høres ut som en god helg. Bare å snakke om helga gjør meg trøtt. Bare å snakke om helga gjør meg trøtt. Kanskje du trenger kaffe? Kanskje du trenger kaffe? Nei takk, hvis jeg drikker kaffe nå, får jeg ikke sove i natt. Nei takk, hvis jeg drikker kaffe nå, får jeg ikke sove i natt. Godt poeng. Godt poeng. Takk for at du hører på klageningen min. Takk for at du hører på klageningen min. Det er det venner er til for. Det er det venner er til for. Da skal jeg prøve å ikke tenke på jobb resten av kvelden. Da skal jeg prøve å ikke tenke på jobb resten av kvelden. Det syns jeg du fortjener. Det syns jeg du fortjener. Enig, nå er arbeidsdagen over. Enig, nå er arbeidsdagen over. Sen på jobb. Hvor er du? Møtet startet for 5 minutter siden. Hvor er du? Møtet startet for 5 minutter siden. Jeg vet, jeg er på vei. Jeg vet, jeg er på vei. Er du ikke på kontoret ennå? Er du ikke på kontoret ennå? Nei, bussen var forsinket, og så satt vi fast i trafikken. Nei, bussen var forsinket, og så satt vi fast i trafikken. Uff, det er ikke din dag i dag. Uff, det er ikke din dag i dag. Definitivt ikke. Definitivt ikke. Hvor langt unna er du? Hvor langt unna er du? Kanskje 5 minutter. Kanskje 5 minutter. Sjefen har allerede spurt etter deg. Sjefen har allerede spurt etter deg. Seriøst? Seriøst? Ja, han virker litt stresset. Ja, han virker litt stresset. Perfekt. Akkurat det jeg trengte å høre. Perfekt. Akkurat det jeg trengte å høre. Slapp av, bare kom deg hit. Slapp av, bare kom deg hit. Jeg prøver. Jeg prøver. Har du i det minste med presentasjonen? Har du i det minste med presentasjonen? Vent. Vent. Hva? Hva? Laptopen ligger gjemme. Laptopen ligger gjemme. Du tuller. Du tuller. Jeg skulle ønske jeg gjorde det. Jeg skulle ønske jeg gjorde det. Har du filene lagret i skyen? Har du filene lagret i skyen? Ja, heldigvis. Ja, heldigvis. Ok, da er ikke alt håp ute. Ok, da er ikke alt håp ute. Dette blir en interessant morgen. Dette blir en interessant morgen. Du kommer til å trenge mye kaffe. Du kommer til å trenge mye kaffe. Veldig mye kaffe. Veldig mye kaffe. Ok, folk begynner å sette seg. Ok, folk begynner å sette seg. Si at jeg er rett rundt hjørnet. Si at jeg er rett rundt hjørnet. Jeg skal prøve å få det til å høres bedre ut enn det er. Jeg skal prøve å få det til å høres bedre ut enn det er. Takk, du er en god kollega. Takk,
Du er en god kollega. Du skylder meg en kaffe senere. Du skylder meg en kaffe senere. 2 kaffe. 2 kaffe. Avtale. Avtale. Ok, jeg ser bygningen nå. Ok, jeg ser bygningen nå. Bra. Løp! Bra. Løp! Det er akkurat det jeg gjør. Det er akkurat det jeg gjør. Vi ses om 1 minutt. Vi ses om 1 minutt. Vi ses snart. Vi ses snart. Stress på jobben. Går det bra med deg? Går det bra med deg? Ja da. Eller egentlig ikke helt. Ja da. Eller egentlig ikke helt. Hva skjer? Hva skjer? Det er bare mye på jobb for tiden. Det er bare mye på jobb for tiden. Travelt? Travelt? Veldig travelt. Jeg føler at oppgavelista bare blir lengre. Veldig travelt. Jeg føler at oppgavelista bare blir lengre. Det høres slitsomt ut. Det høres slitsomt ut. Hver gang jeg blir ferdig med én oppgave, kommer det 3 nye. Hver gang jeg blir ferdig med én oppgave, kommer det 3 nye. Er det et spesielt prosjekt? Er det et spesielt prosjekt? Ja, vi har en viktig frist neste uke. Ja, vi har en viktig frist neste uke. Da skjønner jeg. Da skjønner jeg. Alle virker stressa. Det smitter liksom over på resten av teamet. Alle virker stressa. Det smitter liksom over på resten av teamet. Det skjer ofte. Det skjer ofte. Jeg tenker på jobb selv når jeg kommer hjem. Jeg tenker på jobb selv når jeg kommer hjem. Det er kanskje ikke så bra. Det er kanskje ikke så bra. Nei, jeg prøver å koble av, men det er vanskelig. Nei, jeg prøver å koble av, men det er vanskelig. Har du tatt noen pauser i dag? Har du tatt noen pauser i dag? Ikke mange. Ikke mange. Det burde du gjøre. Det burde du gjøre. Jeg vet, alle sier det. Jeg vet, alle sier det. Fordi det hjelper. Fordi det hjelper. Kanskje. Jeg har bare så mye å gjøre. Kanskje. Jeg har bare så mye å gjøre. Hva med å prioritere oppgavene? Hva med å prioritere oppgavene? Hvordan da? Hvordan da? Start med det viktigste først. Ikke prøv å gjøre alt samtidig. Start med det viktigste først. Ikke prøv å gjøre alt samtidig. Det gir egentlig mening. Det gir egentlig mening. Du trenger ikke løse alt på en dag. Du trenger ikke løse alt på en dag. Kanskje jeg trenger å høre det. Kanskje jeg trenger å høre det. Vi er bare mennesker. Vi er bare mennesker. Sant nok. Sant nok. Har du noen planer etter jobb? Har du noen planer etter jobb? Nei, jeg tenkte bare å dra hjem. Nei, jeg tenkte bare å dra hjem. Kanskje gå en tur først? Kanskje gå en tur først? Faktisk ikke en dum idé. Faktisk ikke en dum idé. Litt frisk luft kan gjøre underverker. Litt frisk luft kan gjøre underverker. Bedre enn å sitte og tenke på e-poster hele kvelden? Bedre enn å sitte og tenke på e-poster hele kvelden? Mye bedre. Mye bedre. Vet du hva? Jeg skal legge fra meg laptopen når jeg kommer igjen. Vet du hva? Jeg skal legge fra meg laptopen når jeg kommer igjen. Der snakker vi. Der snakker vi. Takk for praten. Takk for praten. Bare hyggelig. Bare hyggelig. Jeg føler meg faktisk litt mindre stressa nå. Jeg føler meg faktisk litt mindre stressa nå. Bra, da var samtalen verdt det. Bra, da var samtalen verdt det. Sykemelding fra Joen. Du ser ikke helt bra ut i dag. Du ser ikke helt bra ut i dag. Nei, jeg føler meg ganske dårlig. Nei, jeg føler meg ganske dårlig. Hva er galt? Hva er galt?
Jeg har hatt feber siden i går kveld, og jeg sov nesten ikke i natt. Jeg har hatt feber siden i går kveld, og jeg sov nesten ikke i natt. Det høres ikke bra ut. Det høres ikke bra ut. Nei, og jeg har vondt i halsen også. Nei, og jeg har vondt i halsen også. Hvorfor er du på jobb da? Hvorfor er du på jobb da? Jeg ville ikke bli hjemme hvis det bare var en forkjølelse. Jeg ville ikke bli hjemme hvis det bare var en forkjølelse. Men hvis du er syk, bør du hvile. Men hvis du er syk, bør du hvile. Jeg vet, det er bare mye å gjøre denne uka. Jeg vet, det er bare mye å gjøre denne uka. Jobben klarer seg uten deg en dag eller to. Jobben klarer seg uten deg en dag eller to. Kanskje du har rett. Kanskje du har rett. Har du snakket med lederen din? Har du snakket med lederen din? Ikke ennå. Ikke ennå. Det bør du gjøre. Det bør du gjøre. Ja, jeg tror faktisk jeg trenger en sykemelding. Ja, jeg tror faktisk jeg trenger en sykemelding. Skal du kontakte legen? Skal du kontakte legen? Ja, jeg skal prøve å få en time i dag. Ja, jeg skal prøve å få en time i dag. Det høres lurt ut. Det høres lurt ut. Jeg føler meg helt tom for energi. Jeg føler meg helt tom for energi. Da trenger kroppen din en pause. Da trenger kroppen din en pause. Jeg har prøvd å jobbe hele morgenen, men jeg klarer ikke å fokusere. Jeg har prøvd å jobbe hele morgenen, men jeg klarer ikke å fokusere. Det er et tegn på at du bør dra hjem. Det er et tegn på at du bør dra hjem. Kanskje er det det beste. Kanskje er det det beste. Helse kommer først. Helse kommer først. Takk, jeg trengte å høre det. Takk, jeg trengte å høre det. Ingen problem. Har du noen som kan handle for deg hvis du blir hjemme? Ingen problem. Har du noen som kan handle for deg hvis du blir hjemme? Ja, heldigvis. Ja, heldigvis. Bra. Da kan du fokusere på å bli frisk. Bra. Da kan du fokusere på å bli frisk. Det er planen. Det er planen. God bedring, da. God bedring, da. Tusen takk. Tusen takk. Første arbeidsdag. Hei, du må være den nye medarbeideren. Hei, du må være den nye medarbeideren. Ja, det stemmer. Jeg heter Daniel. Ja, det stemmer. Jeg heter Daniel. Hyggelig å møte deg, Daniel. Jeg heter Nora. Hyggelig å møte deg, Daniel. Jeg heter Nora. Hyggelig å møte deg også. Hyggelig å møte deg også. Hvordan føles den første arbeidsdagen? Hvordan føles den første arbeidsdagen? Litt spennende, men også litt skummelt. Litt spennende, men også litt skummelt. Det er helt normalt. Alle føler det sånn i starten. Det er helt normalt. Alle føler det sånn i starten. Godt å høre. Godt å høre. Har du funnet fram til alt så langt? Har du funnet fram til alt så langt? Nesten. Jeg gikk faktisk til feil etasje først. Nesten. Jeg gikk faktisk til feil etasje først. Det skjer oftere enn du tror. Det skjer oftere enn du tror. Kontoret er større enn jeg forventet. Kontoret er større enn jeg forventet. Ja, det tar litt tid å bli kjent med alt. Ja, det tar litt tid å bli kjent med alt. Hvor lenge har du jobbet her? Hvor lenge har du jobbet her? Litt over 3 år nå. Litt over 3 år nå. Da kjenner du sikkert alle. Da kjenner du sikkert alle. Ikke helt, men de fleste. Ikke helt, men de fleste. Jeg håper jeg husker navnene etter hvert. Jeg håper jeg husker navnene etter hvert. Ikke stress med det, det tar tid. Ikke stress med det, det tar tid. Det er betryggende å høre. Det er betryggende å høre. Her er kaffemaskinen.
Her er kaffemaskinen. Viktig informasjon. Viktig informasjon. Kanskje den viktigste? Kanskje den viktigste? Da kommer jeg til å finne veien hit uten problemer. Da kommer jeg til å finne veien hit uten problemer. Har du jobbet med denne typen arbeid før? Har du jobbet med denne typen arbeid før? Litt, men ikke i en så stor bedrift. Litt, men ikke i en så stor bedrift. Da blir det sikkert mye nytt å lære. Da blir det sikkert mye nytt å lære. Ja, men det er også derfor jeg søkte jobben. Ja, men det er også derfor jeg søkte jobben. Det er en god innstilling. Det er en god innstilling. Når starter introduksjonsmøtet? Når starter introduksjonsmøtet? Om omtrent 10 minutter. Om omtrent 10 minutter. Dra, jeg var redd jeg allerede var forsinket. Dra, jeg var redd jeg allerede var forsinket. Ikke på første dag. Ikke på første dag. Det hadde vært en dårlig start. Det hadde vært en dårlig start. Du kommer til å klare deg fint. Du kommer til å klare deg fint. Takk, det hjelper å høre. Takk, det hjelper å høre. Bare hyggelig. Skal vi gå til møterommet? Bare hyggelig. Skal vi gå til møterommet? Ja, la oss gjøre det. Ja, la oss gjøre det. Da er første arbeidsdag offisielt i gang. Da er første arbeidsdag offisielt i gang. Da er det bare å sette i gang. Da er det bare å sette i gang. Etter jobbintervjuet. Hvordan gikk jobbintervjuet? Hvordan gikk jobbintervjuet? Mye bedre enn jeg forventet. Mye bedre enn jeg forventet. Så bra! Var du nervøs? Så bra! Var du nervøs? Veldig. Jeg var faktisk nervøs hele morgen. Veldig. Jeg var faktisk nervøs hele morgen. Det er helt normalt. Det er helt normalt. Jeg kom nesten for tidlig også. Jeg kom nesten for tidlig også. Hvor tidlig? Hvor tidlig? Omtrent 20 minutter. Omtrent 20 minutter. Da var du i hvert fall ikke forsinket. Da var du i hvert fall ikke forsinket. Det er sant. Det er sant. Hva spurte de om? Hva spurte de om? De spurte om erfaringen min og hvorfor jeg søkte jobben. De spurte om erfaringen min og hvorfor jeg søkte jobben. Standardspørsmål altså. Standardspørsmål altså. Ja, men de spurte også hvordan jeg håndterer stress. Ja, men de spurte også hvordan jeg håndterer stress. Hva svarte du? Hva svarte du? At jeg prøver å planlegge godt og prioritere oppgavene mine. At jeg prøver å planlegge godt og prioritere oppgavene mine. Det høres ut som et bra svar. Det høres ut som et bra svar. Håper det. Håper det. Fikk du møtt teamet? Fikk du møtt teamet? Ja, faktisk. Ja, faktisk. Hvordan virket de? Hvordan virket de? Veldig hyggelige. Det virket som et godt arbeidsmiljø. Veldig hyggelige. Det virket som et godt arbeidsmiljø. Det er viktig. Det er viktig. Absolutt. Jeg vil jo trives på jobb også. Absolutt. Jeg vil jo trives på jobb også. Spurte du om noe? Spurte du om noe? Ja, jeg spurte om arbeidsoppgaver og utviklingsmuligheter. Ja, jeg spurte om arbeidsoppgaver og utviklingsmuligheter. Smart. Smart. Jeg ville jo vise at jeg var interessert. Jeg ville jo vise at jeg var interessert. Når får du svar? Når får du svar? De sa innen slutten av neste uke. De sa innen slutten av neste uke. Det blir en lang ventetid. Det blir en lang ventetid. Ja, det blir mye sjekking av vettpost. Ja, det blir mye sjekking av vettpost. Hvert 5. minutt? Hvert 5. minutt? Minst. Minst. Jeg krysser fingrene for deg. Jeg krysser fingrene for deg. Takk, det setter jeg pris på. Takk, det setter jeg pris på.
Uansett høres det ut som du gjorde det bra. Uansett høres det ut som du gjorde det bra. Jeg håper det. Nå er det bare å vente. Jeg håper det. Nå er det bare å vente. Da får vi håpe på gode nyheter. Da får vi håpe på gode nyheter. Ja, det hadde vært fint. Ja, det hadde vært fint.